Hei alle sammen, og i dag skal jeg og Anne-Marie til Komnes, og så skal vi trene på sprang, fordi vi skal snart på pain jump. Men den pain jumpen vi egentlig skulle på, var på 17. mai. Så da fikk vi ikke dratt, så da blir det neste pain jump, som er... Er ikke det neste søndag da? Jeg husker ikke. Så da blir det neste søndag. Eller neste søndag, det blir om... Om to uker cirka, for det er lørdag i dag. Ja, det er lørdag i dag. Så, da skal vi blogge litt for dere, og så skal vi prøve å få filme så mye som mulig, men jeg vet ikke hvor mye vi får filme sånn egentlig. Men vi får se, så kan jeg blogge litt, og så ha det! Så, nå setter jeg opp kameraet mitt, og det er veldig risky å ha det her, men vi overlever, ikke sant? Ja. Så bra! Så nå skal vi møkke før vi drar. Takk for at du sa det. Jeg hadde aldri husket det. Men vi skal møkke før vi drar, og så skal vi pusse hesten, for den har sikkert rullet seg allerede. Håper vi ikke, men ja, ja. Og så skal jeg finne kapsen min, fordi jeg vet ikke helt hvor den er, men vi håper at den er her. Nå føler jeg meg i vann. Nå tenkte jeg at vi skulle gi dere en liten stalltour, fordi vi har pusset opp stallen litt. Det er at vi har fått to bokser der, fordi vi har fått et nytt føll, som står akkurat der. Der står Oda sover. Så det jeg tenkte nå var at vi skal pusse henne, så skal hun få spise mens vi pusser henne. Men vi skal også ta høy i transporten, men hun pleier ikke å spise det. Så vi er egentlig ferdig med møkken nå. Jeg kan vise dere resultatet. Jeg tror jeg ikke jeg vil. Jo da. Open up, open up, open up, open up. Cold as ice and Coca-Cola. Open up. Han til Oda, det ble finere. Det er bare for transport, så er ikke det her fint. Jo da, det er mye finere enn jeg ville noen gang klart. Åh! Hei! Oda står og spiser høy, for det er så teit hvis hun er sult når vi er der borte. Og det ser bra ut da, Marie. Åh, det ser søt da. Ja, Oda er enig. Åh, god jenta. Ja. Så nå har vi begynt å gå litt. Så at hun bare får chille han rundt. Det er så søt. Så vi gleder oss skikkelig. Jeg er faktisk ikke så stresset. Men det er egentlig ikke så mye å være stresset over. Åh, den er så bra. Så det blir skikkelig bra. Jeg gleder meg sykt masse. Og vi får håpe at alt går fint. Ikke sant, Oda? Ikke sant? Jeg har bare gått opp et lite stykke, så vi har bare fått gått litt. Og der kommer pappa med transporten. Så nå skal vi ta på belegg på hun, og så skal vi pakke inn i transporten. Her er alle tingene vi har. Våris. Hodelag, fartøy, pad, sjabrak og sal. Det er deilig å ha to sånne henger ut, så kan man sale unders. Og alt annet. Nei, alt det andre. Oi, wow. Den så ikke stødig sånn. Nå skal vi ta opp i resten av tingene. Open up, open up. Open up, open up, open up, open up. You open up, bitch, you won't be me and mine. We should be closer than friends.
If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take that hot road and hop in. Open up, open up. Shutting down like a Macintosh. Open up, open up. OPN, OPN. Cold as ice and Coca-Cola. Open up. Tenkte jeg lage en voiceover. Jeg har akkurat kommet hjem og har spist litt og sånt. Så jeg tenkte å gjøre en liten voiceover på videoen. Og Oda var supersnill å få hengeren og sånt. Vi fikk ikke filmet det. Men her kommer vi på det første hindret. Og ja, du ser hvordan det går. Og grunnen til det var at jeg ikke hadde nok bein. Dere så hvor tregt det gikk over de første hindrene. Og så kommer vi en gang til. Kommer litt bedre på første gang nå, og kommer mye bedre på hindret, fordi vi har mer flyt, og det går fortere. Og her kommer vi over vannmatta, tror jeg det var. Ja, okseren. Og hun var kjempekul, for hun hoppet veldig høyt over, og var veldig chill, og så videre. Og her tror jeg vi kommer på kombinasjonen, ja, vi gjør det. Og her kommer vi over krysset. Var ikke så verst, og har en fin flyt over til rekken. Først så kommer vi over den blå her, og så rett over til rekken der. Der fikk vi et veldig fint flyt, og da satt jeg etter også. Her kommer vi litt nærme, men Oda fikser det som alltid. Og så kommer vi over den rosa, og så til slutt over regnbuehindret. Jeg må alltid gi henne litt skjenkel når vi skal over det hindret der. Men hun trenger litt støtte og litt fart, så det er bra. Og så kommer vi over okseren her. Der kom vi ganske greit på. Så kommer vi også over den rosa her. Det var veldig bra. Og så er det hele veien ned til okseren her nede. Det var veldig fint, og så rett over til regnbuen. Jeg synes den banen der var veldig fin, og jeg var veldig stolt over henne. Her kommer vi en gang til, jeg tror det er 70 cm nå, jeg er ikke helt sikker. Men, og så kommer vi over den lilla igjen, og vi kom veldig nærme der, hun hadde krysskalopp, tror jeg. Og så kom vi en gang til bare for å få en fin flyt over det, og da var hun veldig flink. Og så kom vi over den rosa, og så rett over regnbuehindret igjen. Der var jeg veldig stolt over henne, for hun var kjempefint og satt seg litt tilbake når jeg ville ha henne litt tilbake. Så det var veldig deilig. Og så kom vi over den lilla her, og der kom vi også fint på. Og så kom vi også over den rosa igjen. Nå er det vannhinder, holdt jeg på å si. Den med vannmatta under, og vi kom litt nærme, men Oda fiksa det, og så over regnbuehindret. Så det var skikkelig bra. Her kommer vi over blå og over den rekken. Og det her var 80 cm. Jeg tok den der en gang til. Jeg var ikke helt fornøyd med den. Men det gikk bra, og det er noen ganger vi kommer litt nærme, men Oda er så søt, for hun fikser det som regel. Og her kom vi litt langt ut til siden, men det gikk fint. Her kom vi over den lilla okseren. Vi stoppet noen ganger på den først. Så jeg måtte ta noen volter, men det er ikke så veldig spennende å se på. Så bare tok det vekk. Her kom vi over den rosa, og det var kjempefint sprang. Jeg var veldig stolt over henne akkurat da. Og så kom vi over den blå vannmatta. Og det var veldig fint sprang. Her synes jeg det gikk alt for fort, så jeg hang litt etter. Men det gikk egentlig ikke så veldig fort. Og så det siste hindret vi tok var den vannmatta. Tusen takk for at dere så på, først og fremst. Og så vil jeg også si at det var veldig gøy å få filme litt YouTube-videoer igjen. For det er veldig lenge siden jeg har gjort det. Og jeg merket at det var
slitsomt når det var så varmt og ri og så videre. Men takk for at du så på. Ha det bra.